adamın sıkını kuzenim memer. Men aldı hürere bakmesten o hamlakken ufa mer. Livet på kip, det regner hele året. Livet på kip, alene går jeg rundt. Livet på kip, og ingen kan forstå det. Livet på kip, det kan ikke være sønt. Hvis jeg var sinna dalen, da skulle jeg kjøpt en Chevrolet. For ikke lenge siden, i en liten by, et lite land, i et lite skur, bodde det tre brødre. Det var Sven, den minste av de tre. Han har null makt og blir stadig herset med av brødrene sine. Og så har vi Reiner, sjefen og lederskikkelsen i gruppa. Alltid dominerende. Sist men ikke minst var det Boris, delvis tilbake sånn, tror på ufor, men er egentlig hjernen i gruppa. Denne fortellingen skjedde for mange, mange år siden, og dere skal nå se hva som utspant seg. Det hele startet med at guttene ble kastet ut fra skolen, etter en uheldig episode på jentetoalettet. Men det er jo en helt annen historie. For å få penger til veie, måtte de ofte ty til ulovligheter. Og ofte måtte de prute for å få råd til å leve. Jeg har bare 37. De levde i fattige kår i skuret. Sparte på alt de kunne komme over. Så en solskinnsdag i januar skjedde vendepunktet. Sjekk hva jeg fant i byen da. Det er mat. Jeg får ikke gjøre det. Det er noe mye viktigere mat. Sjekk her. Faen, eller Seb. Det er ikke noe som er viktigere mat, det vet du. Skal du jule, eller? Nei. Jo, jeg drømte i natt om å finne meningen med livet. Det vi snakket om etter. Og så fant jeg her på torvet, gjett om jeg begynte å tenke. Så, Seb. Hva faen skal du med meningen med livet, liksom? Altså, vi kan ikke leve sånn som dette her lenger. Se da, gutter. Det er nødt til å bli noe annet. Vi må ut og leve, folkens. Jeg klager ikke. Kos meg mølgen, jeg. Greit, skal være sånn, så skal ikke jeg... Bry meg, ja. Jeg leser avisa. Sitter her og ser på snuskeblader og... Hør det stemmer i huet mitt! Vi må til kjerka! Vi må til kjerka!
fant jeg, faen. Hva fant du nå da, Boris? Det er kart. Det er masse kryss her. Jeg har en følelse. Følg meg! Her er det et kryss, men det er ikke noe her. Hva med en bil rundt her? Ah, døra er åpen. Og nøkkelen står jo. Sleng dere inn, jeg tar rattet.